hva gjør du I huset mitt? Spørsmålet ikke hvem jeg det hvem du Faen, jeg synes du har en jævla bra forklaring på dette her. Jeg går det. Nå gjorde jeg sykt det uten klomper, var det det? For jeg liker ikke klomper. Jeg vet det. Nei, ikke det. Men, der det jo her, jo. Hvor det du har tjene hen? Øverste skuffen til venstre. Ok, ok. Syltetøy og leverpostei. Hvem du egentlig? Jeg fra CSI. Jeg jobber angående en mordsak, og... Du hovedmistenkelig. Så jeg vil gjerne ha et par ord med deg. Løse saken. Eller kanskje du... Kanskje du bare uviten. Om kanskje du ikke vet noe ting. Eller kanskje du bare... Har drept personen. Ok. Kanskje du bare... Sitter her og lurer på hva helvete jeg driver med. Først du bare... skyldig? Ingenting av dette skjedde. Jep. 96% alkohol. Skal jeg faktisk salte hele jævla deg? Skal jeg drulle deg rundt I honning? Skal jeg ete deg? Skal jeg bare en sånn smekke med en sånn bilde av en homster? Mordsak. I'm a wasp.